Og til slutt så det med litt sånn et ganske nyskrevet dikt, men som også passer veldig godt i det vi fikk høre fra barna. Når det kommer hjem, eller når det her, eller hvor vi både du og meg, så det noen som kjenner seg ensomme. Har du møtt den som har sagt at jeg gikk like ensom ut ifra møtet som da jeg kom? Og så leter en og leter en. Jeg har skrevet et lite dikt, og det er ganske nyskrevet, så det kommer kanskje i neste bok, hvis det blir godtatt. Men jeg deler det med dere for å legge det på våre hjerte at vi må se hverandre. Og vi så om tvileren Thomas her. Men Jesus åpnet og stengte døren for han også. Jeg har hørt det mange ganger. Jeg har hørt så mange sanger som forteller meg at Jesus min aller beste venn. Hva de andre enn må mene, føler jeg meg helt alene. Ensomheten min faste følgesvenn. Bønnen min når kun til taket, før den kaster seg tilbake. Tvilen sier meg at jeg glemt av Gud. At det stemmer, tror jeg ikke. Men jeg en liten brikke, som fra kristne fellesskap går ensom ut. Jesus ser, og Jesus hører. Han kan åpne stengte dører full av kjærlighet, han visker. Du min. Jeg kan se et lys der fremme. Jeg kan høre Jesus stemme. Aldri, aldri vil jeg slippe hånden din. Ikke alt fryd og glede, men jeg vet at jeg rede til å reise hjem når Jesus sender bud. Jeg kan kjenne meg alene, men mitt håp dette ene. Ikke noe menneske glemt av Gud. Takk for meg.